Hei sann! I denne videoen så skal jeg vise litt av de vanligste og kanskje gøyeste oppgraderingene du kan gjøre på harpunen din. Før du begynner så har du selvsagt sett videoen som viser hvordan du gjennomfører godt vedlikehold på harpunen din, slik at den i tipptopp stand før du begynner med ytterligere forbedringer. Det første tipset jeg vil gi til å gjøre harpunen din bedre, det å vurdere å oppgradere selve harpunpilen. De aller fleste harpuner leveres med en god standardpil, men her det mye å gå på også, hvor du kan øke både kvaliteten, altså levetiden, treffsikkerheten og funksjonaliteten til harpunen din, kun ved å bytte ut pilen. Den pilen jeg har her, den heter Capture fra Salvimar, og det som litt unikt med den, det at den har to floppere, altså to sånne mottaker i front, i stedet for bare en. Det spesielt nyttig når du jakter på pelagisk fisk i Norge, spesielt torsk og lyr, relativt myk i kjøttet, og hvis ikke du heldig å få et dønn solid skudd gjennom brusk eller ben på fisken, så kan det å ha to sånne mottaker på pilen være forskjellen på om fisken klarer å rive seg av harpunpilen, eller om du får den med deg hjem til middag. Det kan jo vises ganske lett at hvis du bare har en harpunpil med en mottake, og fisken ligger tredd inn på harpunpilen sånn, så vil det være mye enklere å komme seg av her på denne måten, kontra hvis du har to mottakere, og fisken treffer mer enn vegg på enden av harpunpilen. Det gir rett og slett ikke fisken anledning til å få åpne opp skuddsåret på fisken. Så den har redda mange storfisk for min del. Hvis vi ser på tuppen på harpunen også, så det sånn at du da kan med en liten knipetang vippe opp enden av disse to mottakene litt, hvis du ytterligere vil sikre deg mot at fisken kan skli av igjen pilen. Det gjelder jo spesielt hvis du skyter bunnfisk på sandbunnen, at pilen går ned gjennom sandbunnen og gjennom fisken, og at du da kan dra harpunpilen rett ut igjen etterpå, hvis du uheldig, uten at mottakene slår seg ut. En liten vinkel på tuppen av mottakene kan være en god ting for å minske faren for at du mister en fin flyndrefisk. Til sist så vil jeg si at det jo mange ulike harpunpiler på markedet, eller harpunmodeller. Og hvis man skyter litt på blink, så vil man fort finne ut om du treffer litt for høyt eller litt for lavt i forhold til der du sikter. Har du en harpunpil med to haifinner på, to pilhemper på, mottaker, to mottaker, så kan du justere litt på bare den ene. Går for eksempel pilen din litt for lavt, så kan du ta mottaken på undersiden av harpunen, bøye den litt ned, lage en liten vinkel der, så du får en liten flyvinge under, som løfter pilbanen når du skyter. Og det motsatte med den oppe, hvis du ønsker at pilen din skal treffe litt lavere i sjøen. Så du har da en god anledning for å bedre presisjonen og siktepunktet på harpunen, dersom du har en harpunpil med to mottaker på. Så det også alltid en fordel at harpunpilen har haifinner, i stedet for disse hakkene ned, sant? Sånne pilhakk, i stedet for haifinner her. Det jo en rimeligere måte å produsere harpunpiler på, men det lager et svagt punkt i harpunpilen, og de blir mer slitt over tid, så du kan være litt mer utrygg på om strikket henger ned i dette hakket, kontra når det henger tredd opp på en sånn haifinne, gjerne da med et hvilehakk på midten av harpunen. Det jeg liker spesielt godt med denne Salvimar-pilen, det at det hvilehakket, altså denne haifinnen som står litt omtrent midt på pilen, den trekt litt bak. Så veldig ofte når jeg i sjøen, så tar jeg et harpunstrikk på en av de to haifinnene helt bak, og så holder det å ha strikk nummer to på den på midten. Det gjør jo ladingen enklere, og det kjappere, rett og slett, å være klar for et nytt skudd, samtidig så du får mer enn nok kraft, uten å måtte ha begge strikkene helt bak på harpunpilen. Så det var tips på pil. Utover det, så det alltid lurt å se på lineutløseren din. Hvis du har en frivannsliv harpun, så har vi jo lansert en ny og mye større lineutløser som du kan montere på harpunen din, og det gjør jo også ladingen mye lettere, sant? Lineutløseren, det jo denne komponenten som henger på siden av harpunen, der vi trer opp denne linen som ligger mellom harpunpil og harpun. Og har du en stor og god lineutløser, så sparer du deg for mye frustrasjon i sjøen, og du kan ganske enkelt raskt dra opp harpunlinen når du skal gjøre deg klar for jakt. Og selv med ganske tjukke dykkehandsker på, så går det fint å gjøre det uten at du må liksom begynne å fikle for mye for å få linen til å henge. Så det en viktig ting å ha på plass. Så har vi pilhempene og strikk.
Vi anbefaler jo egentlig alle som ikke har en veldig grunn til å velge noe annet, om å gå for harpunstrikk med gjenger, for da er det veldig enkelt å bytte ut pilhempene på egen hånd. Da er det bare å skru de av og skru på ny. Så hvis du skal bytte et strikk, så er det veldig enkelt å fikse på egen hånd. Så anbefaler vi også å gå for en pilhempe som har en solid stålbøyle, i stedet for de som bare har en liten forsiktig streng eller tau, eller dynema, eller hva det skulle være. Rett og slett fordi at det er en løsning som holder. Det er ikke fare for at den åpner seg, eller at den rekker til halve dykketuren, og så er på en måte turen over fordi pilhempen din røyk. En del harpuner leveres med sånne strikk som har tau som kommer ut av strikkene, i stedet for sånne gjengede tupper. Og skal man ha den type strikk, så bør man også være flink med tau og knuter, og være forberedt på å gjøre vedlikehold på plassen. Det vil si at da har du ikke noe metall mellom strikkendene som du hekter ned på pilen. Du setter på en taustump imellom her, og den må byttes og sjekkes regelmessig. Men du bør også ha med deg reserve pilhemper i tau som du kan sette på underveis i dykketuren hvis det er uheldig å ryke den. For min del foretrekker helt klart å gå for en solid metall, rett og slett fordi at det varer evig. En annen ting som er interessant å se på er jo nå når høsten kommer, hva du kan gjøre for å gjøre deg klar for nattjakt. Da er jo et POM mount, heter det, altså rett og slett et sylinderformet brakett som du kan sette på en rundt selve harpunen og rundt en lykt, som gjør at du lett kan bruke harpunen om natten og da ha lys med deg der du sikter. Veldig effektivt for nattjakt, og en veldig enkel ting å sette på harpunen hvis du ønsker det. Hvis du ønsker å ta opp video, så kan du få kjøpt spesiallagde kamerafester for harpun. Det har vi montert på den harpunen som ligger her. Og da har du en veldig enkel løsning hvor du skrur selve kamerafestet på i bakkant av harpunen. Og du da kan enkelt ta av og på GoPro-kameraet ditt her. Og med denne bryteren eller denne handelen på fremsiden her kan du dra ut og vippe kameraet ned. Og hvis du ønsker for eksempel å lade, så kan du dra den ut og vippe selve kamerafestet ned. Lade opp harpunen og så vippe den opp igjen uten at kamerafestet kommer i veien for deg når du er ute på jakt. Så det er også en veldig kjekk ting som mange lurer på, hvordan du kan lage god video når du er ute på tur. Det jeg vil advare litt mot, det er å ha både kamerafester eller lyktefester til harpunen for langt fremme på harpunrøret dersom du skal feste det på undersiden av harpunen. Jo lenger frem på harpunen du kommer, jo større sannsynlighet er det for at strikkene får en anledning til å komme i slag med dette festet du fester på undersiden av harpunen. Så både for lykt og eventuelt kamerafester, pass på å ha det gjerne i bakre halvdelen av harpunen din. Da blir også harpunen mye lettere å manøvrere under vann, kontra å ha en stor installasjon i front på harpunen, som du skal bevege under vann og streke gjennom mye mer vannmasser, kontra hvis du har det litt lenger bak på harpunen. Men veldig kjekt å ha. Det er jo spennende å komme hjem med litt gøye ting på film. Rykkdemperen på harpunen. Der er det også gode muligheter for oppgraderinger. De aller fleste har jo nå en god rykkdemper hvor kjernen er i et dynematau med høy bruddstyrke, og at det er god fleks i selve rykkdemperen. Og det er viktig, sant? For det, når du skyter en fin fisk, en stor fisk, og den setter av gårde, så er det ganske mye krefter i sving i det første sånn eksplosive utraset fisken gjør. Og da er det viktig at det er en god demping på det, at ikke fisken møter en dunk stram line. Da er det mye større sannsynlighet for at fisken får en anledning til å rive seg av harpunpilen. Denne hurtigkoblingen på enden av rykkdemperen er også veldig grei. Det gjør det enklere å tre opp igjen harpunen. La oss si at du har skutt en stor torsk eller en breiflabb, og pilen har gått helt gjennom fisken, så er det ikke bare å snu den pilen og få den ut igjen akkurat det samme hullet tilbake igjen gjennom fisken. Da kan det være veldig fint å kunne åpne opp på denne rykkdemperen, og da ta hele harpunlinjen gjennom fisken, og så bare tre den på igjen i sjøen. Så det å ha en rykkdemper med en hurtigkobling på, veldig greit, og kan spare deg for mye frustrasjon i sjøen når først drømmefisken sitter. Et lite tips på den. Hvis du synes den er tung å åpne med dykkehandsker på, så finn en tang av et slag. Legg på enden her, og gi den litt jobbing i leddet. Og så har du plutselig en hurtigkobling som er mye, mye lettere å åpne og lukke, selv med dykkehandsker på. Pass på å sjekke at ikke den er morken og sleten og i ferd med å ryke, for før eller siden så blir den silikonen eller plastikken, gummien, hva den er laget av,
sliten og morken, og da det på tide å bytte den ut. De aller beste holder lenge, og de gjerne laget av silikon, som tåler både UV-stråling og saltvann bedre enn en del andre materialer. Så det selve harpunlinen, altså den gøtten vi bruker mellom harpunpilen og harpunen. Den som regel svart når du leverer standard fra fabrikk, og det fungerer jo helt utmerket, men jeg for min del synes det en fin oppgradering å legge på en farget monolinne. Harpunlinen jo i teorien bare tjukk fiskegøtt, relativt stiv fiskegøtt, sånn at den skal være lett å tre opp og ned langs harpunen. Fordelen med å gå for en farget en, det at i området hvor det litt dårlig sikt, eller la oss si det ikke veldig god sikt, og det tareskog under deg, så blir det fort veldig vanskelig å se når du har gjort et skudd, hvor ble det av pilen, fisken, alt du ser harpunen din, resten et eller annet sted på havbunnen under deg. Har du en litt farget line, så er det veldig lett å se hvor henne fisken den du har harpunert, hvor pilen og i et scenario hvor fisken svømmer litt i tareskogen, så får du også kunne se ganske lett hvis du må gå en spesiell rute opp igjen for at ikke linen din skal hekte seg fast i tang og tare i sjøen, kan du se hvor den tredd langs havbunnen på litt avstand. Og det synes jeg en kjempefin fordel å ha. Det aller kjedeligste å ha, det transparent monofilament. Så svart fungerer veldig fint. Grønn eller rød fungerer veldig, veldig bra. Og svart helt ok, men gjennomsiktig, det altså siste sort for min del. Da det også vanskeligere i overflaten å ha kontroll på hvor du har linen rundt deg etter du har harpunert en fisk. Så finnes det et produkt som heter Gear Aid Seal Saver. Hvis vi ser på de strikkene som på den harpunen her, så jeg vet ikke om dere ser det så godt på kamera, men de glinser litt og litt blanke og fine. Det fordi det lagt på et lag med sånn Seal Saver utenpå, som rett og slett beskytter strikkene mot UV-stråling og salt over tid, og gjør at strikkene holder lengre. For strikk de blir slitt, og etter en stunds bruk så kan man se at de begynner å morkne, spesielt der de festet i endene, at de begynner å smuldre seg opp. Litt går greit, men når man begynner å få ganske store riller eller kløfter i strikkene, så det på tide å bytte de ut. Med Gear Aid Seal Saver så kan du få strikkene til å få en betydelig lengre levetid, dersom du ikke, eller sammenlignet med å ikke ta godt vare på dem. Saltvann det dessverre ikke snilt med noe utstyr, så her gjelder det å ta godt vare på utstyret. På undersiden av harpunhåndtaket så det alltid fint å ha en tunaklipp eller en pelikankrok med svivel. Og med svivel det jo rett og slett fordi at når du svømmer i sjøen, om du velger å slippe harpunen din, når du skyter en stor fisk, eller kanskje du svømmer med harpunen litt på slep en stund, så vil den av og til spinne litt rundt, og det at den da ikke får anledning til å tvinne linen din, det en stor, stor fordel. Og at den koblingen her lett betjenbar, selv med dykkehandsker på, stor nok til det, sånn at du lett kan koble den av og på linen din, utenfor om du skal bruke harpun eller ikke. Det var de viktigste tingene jeg ville si om hvordan du kan, på en måte, kan oppgradere harpunen din. Og så det jo selvfølgelig mange ulike modeller og typer harpuner på markedet. Så det også viktig å på en måte ikke overdimensionere harpunen sin i forhold til det den tåler. De fleste harpuner veldig godt rigget hvis du har en harpunpil som 10-20 cm lenger enn selve harpunrøret. Og som du ser her, at harpunpilen stikker litt ut foran harpunhodet. Og min foretrukne strikkdimensjon 2-16 mm strikk, som ca. 1/3 lengden av den totale spennvidden på harpunen. Det et sånt godt utgangspunkt på å hente ut det jeg synes den beste potensialet fra harpunen din. Da har du to strikk som relativt ok å lade, men som samlet gir veldig mye kraft. Og skulle uheldig være ute og du mister et strikk eller det kommer noen brudd, så har du også anledning til å bare bruke ett strikk, og det fortsatt nok kraft til å kunne praktisere undervannsjakt. Du kan også velge å bare bruke ett strikk hvis du for eksempel skal jakte på bunnfisk, og ikke ønsker å risikere å skade pilen din med å bruke voldsomt mye pilkraft rett ned i havbunnen. Så kan du sette på et strikk til hvis du skal over på mer pelagisk jakt, og jakte på torsk, lyr, og mer svømmende fisk i vannmassene. De aller fleste harpuner har godt av en 7 mm pil, men de aller minste modellene, der fungerer det også fint med en 6,5 mm pil. Kommer litt an på hvor stor fisk du ønsker å jakte. 7 mm piler har fordelen av at de stivere. Det betyr at harpunen holder seg mer presis etter hvert som du legger på mer kraft.
Det du ikke ønsker en tynn lang pil i kombinasjon med kraftige strikk, rett og slett for at da blir, har punpilen bøyd som en banan når du skyter, og så vil den spore av gårde i litt rare retninger når du skyter. Så det må være et forhold mellom kvaliteten på pilen, stivheten på pilen og kraften fra strikkene. Jeg gjentar mitt tips. En harpunpil som litt lengre enn harpunen. Da har du også anledning til å bruke den til å stikke fisk på havbunnen hvis du ikke vil skyte. Og to 16 mm strikk som rekker ca. 1/3 ned av lengden på harpunen fra der harpunen tredd i front opp mot avstanden til der du skal lade dem. Da har du et ganske godt utgangspunkt for å få en prima harpun for undervannsjakt. Det var det. Lykke til, og husk å se videoen om hvordan du vedlikeholder harpunen din, sånn at den shipshape med mekanismer og alt det andre som må være på plass for å ha et trygt og godt jaktredskap i sjøen.